Skip! Nei. Gav Stefan å vise inn akkurat gjennom noe, ikke sant? Jo, selvfølgelig, Skip. Men ferdig, Skip. Fy faen, Stefan, du smager dårlig. Lav dem her i stedet for. Ok, Skip, det skal jeg nok. Nuggets, dreng. Nej. Det er godt nok nu gode nuggets. Prøv en ny hot and spicy for nuggets ind.